På Mix Ulsteinvik så bruker de TikTok for å promotere seg selv. Her lages det både shakes og TikToks hele dagen lang. Det som er så spesielt med TikTok er at du trenger ikke å trykke inn på profilen til folk for å få content. Og det er jo mye bedre det. Og så får du jo folk fra hele landet da, og så får vite om oss. Og så lurte jeg på om du kan lage en av de milkshakene jeg har sett på TikTok? Ingen problem. Hvorfor de skal inn i milkshaken? Det er en helt annen måte å nå kunder på da. Og du når det på en helt spesiell måte. Du kan vise fram butikken din på en helt ny måte som ingen har sett den på. Korona har gjort det tøft for mange bedrifter, men for Mix Ulsteinvik har TikTokene vært et lyspunkt. Flere av dem har fått god respons, og noen har til og med gått viralt. Jeg tror den vi har med mest views, TikToken, det er noe 200 000 views. Og det var å være helt sjukt, og ikke noe vi har forventet i det hele tatt. Jeg kommer inn og spør, kan jeg få en sånn som jeg har sett på TikTok? Eller ja, jeg så TikToken dere, så jeg måtte komme innom. Og det er nok det koseligeste jeg vet om.